Det skjer mye spennende nå. Vi har siste året fått både European Green Deal og rykende fersk norsk klimamelding. Europeerne sier jo at sirkulære løsninger er avgjørende for både klima, miljø, arbeidsplasser og økonomi. Og det regner med at Rotevatn og den norske regjeringen også kommer til å si når de legger frem sin egen nasjonale strategi for sirkulær økonomi i løpet av våren etter planen. Men mens vi venter på den, så sitter heldigvis ikke byggenæringen stille. Til det er tida for knapp og mulighetene for mange, som vi skal se i dag. Og det gjør for så vidt ikke kommunene heller, for den del. Oslo kommune har satt i gang arbeid med en egen kommunal strategi for sirkulær økonomi. Og Bærum, hvor vi er på en måte digitalt til stede i dag, den går bare rett på sak. Fornebu skal bli et nullutslippssamfunn innen 2027. Og Flytårnet og resten av Fornebulandet for den del har mulighet til å bli et sirkulært laboratorium. Og det skal vi se nærmere på også i dag. Mitt navn er Stein Stoknes, er møteleder i dag og faglig leder i FutureBuilt. Og det er også FutureBuilt som arrangerer dette webinaret i samarbeid med mange gode venner. Bærum kommune, Smart City Bærum, Bærum Næringsråd, Grønn Byggallianse, Enova og forskningssenteret SEN. Jeg må si, jeg er litt overveldet av responsen på dette webinaret. Vi visste at vi hadde et bra program og utrolig mange spennende innledere, men at over 700 stykker skulle melde seg på fra alle kriker og kroker av landet, det var kanskje i overkant av mine forventninger. Men det viser også at sirkulær byutvikling og arkitektur er overmodent, og at både kommuner og byggenæring er supermotivert. Men når alle da er klare og sultne, hvorfor har ikke toget startet å rulle? Hva venter vi på? Hva mer trenger vi? Er det kompetanse, et velfungerende ombudsmarked, nye forretningsmodeller eller bedre tilbud av sirkulære byggevarer? Er det utbyggere med ambisjoner, eller er det arkitekter med nye estetiske preferanser som synes det er mer gøy å leke med gamle teppeflis og tidsdybde enn å starte fra scratch hver gang? Eller er det gravmaskinførere som synes det er mer spennende å presisjonsrive enn å bruke slegger? Eller er det kanskje modige og ambisiøse politikere vi venter på? Før vi starter, litt praktisk. Webinaret er satt sammen av fem bolker som adresserer fem ulike tema. Og hver bolk består av 2 til 3 innlegg, etterfylt av litt innspill og spørsmål. Og da oppfordrer vi alle til å bidra aktivt inn her, og det kan dere gjøre på 2 måter. Q&A finner dere i menyen på Teams, og den kan dere bruke hele tiden til å stille spørsmål og kommentere. Og kan også stemme frem andres spørsmål der. Så skal vi plukke opp spørsmålene og forhåpentligvis svare ut noen av dem på slutten av hvert tema. I tillegg til Q&A så kan dere også bruke det andre verktøyet som heter Menti. Det som noen av dere allerede har prøvd, og her kommer vi til å stille dere spørsmål tilbake. Og ved å svare så kan dere best få hjelpe både oss i FutureBuilt, i Bærum kommune, regjeringen og hele byggenæringen med å utvikle en sirkulær praksis. Og Menti kommer vi snart tilbake.